Vladimir Vladimirovitsj Putin vokste opp i etterkrigstiden i Leningrad. Sporene og minnene etter nazistenes nesten 2,5 år lange beleiring fantes fortsatt overalt. Faren, som også het Vladimir, deltok i de brutale kampene vinteren 1941 og ble stygt skadd. Moren sultet nesten i hel samme vinter. En eldre bror, Viktor, bukken under for sykdom. En av over 1 million sivile som mistet livet i Leningrad under krigen. Likevel var Vladimir den eldre og kona Maria blant de heldige som tross alt hadde overlevd og fortsatt hadde så god helse at de kunne jobbe. De fikk tildelt et hjørne og 2 senger i en såkalt kommunalka. Et 20 kvadratmeter stort rom i 5. etasje, som de måtte dele med 2 andre familier. Det fantes ikke varmt vann, og ute i den iskalde korridoren lå et knøttlite felles kjøkken og et toalett som alle beboerne i etasjen delte. Moren var nesten 42 da hun i 1952 fikk lille Vladimir Putin. En nesten uhørt høy alder for å føde i datidens Sovjetunionen. Den lille gutten var likevel en velsignelse for foreldrene. Vladimir hadde ingen enkel oppvekst, men sannsynligvis var den ikke ekstraordinært vanskelig heller. Sammenlignet med mange av innbyggerne i de andre sønderbombede byene i vest i landet. De første årene moret den lille gutten seg med å fange rotter i leiegården i Baskovgata. Etter hvert fikk han lov til å leke i bakgården, og det var der han lærte gatas lov i etterkrigstiden i Leningrad. Det var den sterkeste rett som gjaldt. Han ble raskt et problembarn og likte å henge med eldre guttene som røykte, drakk øl og gjorde rampestreker. Noen ganger rømte han og ble borte mange timer. Da tok faren av seg beltet og ga han ris. På skolen kom han nesten alltid for sent. Han gjorde ikke leksene og klarte ikke å sitte stille i timene. Fortalte senere læreren hans gjennom barneskolen, Vera Gurevitsj. Hun var bekymret og fryktet Vladimir ville bli en taper av samfunnet dersom han ikke begynte å ta skolen alvorlig og sluttet å henge med gutta i bakgården. Vladimir Putin var den minste av alle barna, men gikk aldri av veien for en slåsskamp. Ifølge en av barndomsvennene hatet han å tape. Hvis noen fornærmet ham, pedde Volodja å hoppe på ham. Han klorte, bet og grev ut store hårtjafser. Han er villig til å gjøre alt for å hindre andre i å ydmyke ham. Også læreren var forferdet over den lille guttens fryktelige temperament. Han reagerte alltid som en katt. Han kjempet med alt han hadde, arm og bein og tenner. Gurevitsj var flere ganger hjemme hos familien Putin for å be foreldrene ta ansvar for oppdragelsen, men følte ikke at hun fikk gjennomslag. Han er en gutt. Dette er farens jobb, sa moren. Hva skal jeg gjøre med ham da? Drepe ham, spurte faren. Vladimir vokste opp som enebarn, men læreren mente foreldrene for seg virket preget av alle prøvelsene de hadde gjennomplevd i krigsårene. Begge var full i jobb, selv faren som nesten hadde fått beina skutt vekk under krigen. De hadde hverken tid eller krefter til å følge opp lille Vladimir. Det var ingen klemming. I den familien var det veldig lite kos og kjærlighet, fortalte Vera Gurevitsj. Putin har senere vært åpen om sin trøblete barndom. Selv mener han det var idretten som reddet ham. Da han var 10 år gammel ble han med i kampsportsklubben Trud. Unge Vladimir prøvde boksing og vurderte karate, men valgte til slutt sambo. Denne særegne russiske kampsporten, som kombinerer judogrep med bryting, passet utmerket for gutten, som hverken var spesielt stor eller sterk. Trenernes strenge disiplin fikk han til slutt vekk fra gata, og både skolearbeidet og oppførselen bedret seg. Vladimir ble god i både judo og sambo, og kom så langt som å bli kretsmester i sistnevnte. Etter hvert som skolekarakterene bedret seg, fant Putin som 15-åring ut at hva han ville bli, spion. Inspirert av den spennende sovjetiske spionthrilleren Sverdet og skjoldet, troppet han i 1968 opp hos KGB i Leningrad, i dagens St. Petersburg, og ba om jobb. Agenten som kom i døra og møtte ham, svarte overbærende at da måtte han nok studere først. Selv med sine middels skolekarakterer fikk Putin plass på jordisk fakultet i Leningrad. Først i 1975 fikk han endelig sin store drøm oppfylt. En mystisk mann dukket opp på universitetet og tilbød ham jobb i de hemmelige tjenestene. Jobben var likevel ikke så spennende som han hadde håpet.
KGB-hovedkvarteret i Leningrad var fullt av gamle menn og folk med oppblåste egoer, som Putin uttrykte det.